Hei, velkommen til Brettspill med Takras. I denne videoen her så tar jeg på meg brettspill og kortspill, forteller hva det handler om, og til slutt hva jeg synes om det. Det spillet her, det ser jo tilsynelatende ganske barnslig ut. Det er Mano Monster. Men, man kan ikke alltid dømme en bok på coveret, kan man vel? Og det tror jeg også er tilfellet her. Det ser enkelt ut, det ser ut som et barnspill. Ja, det er det også, men ikke samtidig. Hvordan er det igjen? Hello! Opp i eska kommer det veldig kule kister som vi kan bygge. Og oppe i kisterne så skal vi ha diamanter. Eller, ikke diamanter, men... Ja... Snør. Trollsnør for en jaktig. Eller monstersnør. Ikke helt sikker. Bør du bekymre nå, egentlig? Snøret kommer i fire typer verdier. Det er jo da det mest verdifulle. Gul snør, selvfølgelig. Rødt snør, da tror jeg egentlig jeg har blitt litt bekymret, men det er verdt mye det også. Blått, ikke verdt fullt så mye, og grønt er det minst verdige snøret. Og det ser jo da sånn her ut. Så er det monsteren da. Da har du fjerdeplass, tredjeplass, andreplass. Og hvis du klarer å ta førsteplassen, så tar du rett og slett timeglasset. Timeglass. Det pleier å skremme ganske mange. Og i Mann og Monster så er det god grunn til å frykte timeglasset. Fordi oppgaver. Oppgaver som løses fort. Og oppgavene finnes i 6 nivåer. Alt fra nivå 1 til nivå 6. Surprise! Men det er litt mer enn bare tall. Du skjønner det. Monsteren kommer i flere utgaver. Tykke og tynne. I tillegg så kommer de i rød og gul. Oi, så du det? Den rød tynne var på baksiden av den blå tykke. Og den tynne gule var på baksiden av den tynne blå. Ok, den tynne blå, baksiden av den tynne, er en gul, nei, Her er alle mine 15 brikker, hver spiller har hvert sitt sett med 15 brikker som er helt identiske. Første mann som klarer å løse oppgaven, på 1, 2, 3, han tar til seg timeglasset, hopp, og snur det godt. Nå kan ikke jeg gjøre noe mer hvis jeg har løst oppgaven. Neste mann som tar neste monster, tredje mann tar tredje monster, og fjerde mann tar fjerde monster. Når alle har tatt hvert sitt monster, eller 10 har løttet ut, så sjekker vi hvem som har klart oppgaven. Oppgaven er enkel her. Her ser du, det er tynn og tykk. Jeg må ha 5 tynne og 10 tykke. Så da er det 1, 2, 3, 4, 5 tynne, 6 tynne. Ja, da klarte ikke jeg den. Så, siden jeg tok førsteplassen, så får ikke jeg noe premie likevel, for jeg ikke klarte oppgaven. Og for å klare oppgaven, så må jeg bare snu til å finne nok. Sånn, kanskje det er nok. 1, 2, 3, 4, 5 tynne, og da er resten tykk. Da har jeg klart oppgaven, men jeg klarte det ikke. Så kommer en litt annen utgave, sånn. Vi må ha 2 gule, 5 blå, 5 røde og 8 blå, totalt sett. Tykkelsen har ingenting å si denne gangen, så det er bare å telle. Vi har nå 5 røde, 2 gule, oi sånn, da må jeg få litt flere blå her. Å, der var den røde en, ja. Ok, Se, det er ikke så lett å se, for det av og til så... Vet du ikke hva som er på baksiden, og du må flippe masse. Men, oppgaven er ganske enkel. Og plutselig litt avansert igjen. Her er det tykkelsen som har noe å si. Vi har 3 tykke røde, 2 tynne gule, 1 tykk gul og 4 tykke blå. Ja, da må du lete litt. Det er ikke veldig vanskelig. Men, vanskeligere skal det bli. Her skal du ha nøyaktig 2 tynne blå, 3 tynne gule og 4 tykke uten farge noe å si. Og 2 tynne røde. Du ser, allerede nå mens jeg snakker så går jeg i sur på gul og farge og tykkelse og sånt, og i tidspress kan du tenke deg hvordan det egentlig da. Dette er nivå 2, så det er relativt enkelt da. Her skal det være nøyaktig like mange røde tynne som blå tynne. I tillegg skal det være nøyaktig 3 tynne gule. Ellers så er det helt greit så lenge det er flere tykke røde enn tykke blå. Ja, så er det sånn her. Du må være nøyaktig akkurat antallet her. Men du ser nå, nå begynner det liksom å bli litt avansert. Vel, ikke overraskende nok. Her må du også ha identiske tall, men du må ha nøyaktig blå farger, nøyaktig rød farger, og ingen tykke rød. Oi. Eller den her da. Nå, ok, nå må du begynne å tenke litt faktisk. Ja, nøyaktig like mange tykke gule, tykke røde, tykke blå, samtidig som det er nøyaktig 3 tynne blå, og 1 tynn gul, og 5 tynne rød. Ok, ja, vi tar neste da. Den er jo
sikkert mye enklere. Ikke det? Ok, nå snakker vi. Eller, ta med den da. Altså, det ikke bare å snu en sånn fra en tynn blå. I tilfellet her var det det, men ikke der. Så det ikke lett å vite. Hva forskjellen på disse to? Ja, det må du ikke... Da må du snu de for videre til deg. Du klar for nivå 6? Ta den, du. Den her tok jeg en gang. Jeg har brukt lang tid på det. Og det skikkelig vanskelig, for det går nøyaktig opp hvis du snur de nøyaktige brikkene. Så må du huske hvilke skal du snu til vare på, hvilke skal du bytte, og... Men det noen av deres familiespiller med så vanskelige oppgaver? Ja, faktisk. Fordi, hva det som sier at du ikke kan spille med en nivå 6, mens dine barn spiller med nivå 1 samtidig? Du sier bare 1, 2, 3, de voksne tar den, og de barn tar den. Det ikke en problem. Funker veldig bra. Du peller busen med den, ved å løse oppgavene, og så legger du busen opp i kiste etterpå. Den som har flest busen med til slutt, med mest poeng, ifølge denne skalaen her, vinner. Jeg digger jo puslespill, sånn typisk Ubongo. Ikke puslespill hvor det kun er puslespill, det ikke min hobby. Men det hvor man må bruke hjernen litt og plassere mønster og form og sånt som gjør det optimalt. Så det her innfri akkurat på det punktet. I tillegg så det veldig mye spenning med tanke på hvem som kommer først. Og så kan du skalere vanskelighetsgraden ut ifra hvem du spiller med. Så det her en slags Ubongo, og jeg synes det kult, rett og slett. En fin anbefaling, og det finnes faktisk på norsk, så det jo enda bedre. Ok, takk for denne gang i Brettspill med Takras. Jeg håper å se deg igjen i neste episode. Adjø!